Oppgave 1.32. A. Konstruer en likesidet trekant ABC med sider 4 cm. Ja, hvis vi skal få en likesidet trekant, så bruker vi ikke det vanlige mangekantverktøyet. Vi bruker verktøyet som heter regulær mangekant, som ligger her. Så bare trykker her og der, og så velger jeg den mangekanten der. Skal ha 3 sider. Så får jeg da opp en, ja, det var litt rask. Nå vet vi ikke at de siden er akkurat så lang, så vi fjerner den figuren. Så skal vi sørge for at linja blir akkurat så lang. Så sletter den. Tar jeg da linjestykket med fast lengde. Bestemt lengde står her. Trykker der. Så skriver jeg inn at lengden skal være 4. Ok. Da har vi den. Og så kan vi gå på den der regulære mangekanten. Trykk på den. Den. Og skriv inn 3. Ok. Da har vi fått en likesidet trekant der lengden på siden er alle 4 cm. Roter trekanten 60 grader om B. Ja, det husker vi jo. Det er jo bare å trykke her på roter objekt rundt punkt med fast vinkel. Trykk på figuren og på punktet C. Nei, B, sorry. Og den skulle rotere 60 grader. Ok. Ja, da har vi gjort det. Det vil si B. Og så er vi på oppgave C. Gjenta rotasjonen om B 4 ganger. Ja, da fortsetter vi bare. Ok. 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 Ja, skulle du ha sett. Hva slags figur har du fått? Jeg har fått en figur som er en sekskant, en regulær sekskant. Så vi vet jo hva regulær betyr. Så det kan vi da skrive inn. Lettere å lese. Lagre den oppgaven der.